heart feels like the sharpest razor blade. I really hope this won't keep me away. Cause I've been drowning here for days, like a watercolor about to fade. Da er vi her på Brunekjolen Oslo, som skal ha vår første prøvetime. Det blir veldig spennende. Jeg har aldri hatt en prøvetime før. Nei, du har aldri prøvd en brunekjole heller, faktisk. Aldri. Mens jeg har jo gifta meg ved. Det har du. Så jeg har jo brunekjole. Men jeg har kjøpt den jo på nett, så derfor så har jeg hatt en fin opplevelse med å prøve masse kjoler. Og skal vi ta dere med på en prøvetime? Håper det siste er gøy. Den elsker jeg. Den må jeg prøve. You make me feel like a piece of art, hanging on your wall just like my heart, making shadows even in the dark. Jeg har på en måte ikke helt peiling på hva slags type kjole jeg vil ha, så da er det sikkert greit å ta med litt som er litt forskjellig, da. Absolutt. Mm. Det beste er å prøve masse forskjellig, så man vet aldri helt 100% hva man vil ha før man får det på. Nei, ikke sant? Ja, da prøver vi med det. Ja. Den her, det føler jeg på en måte, det ikke noe jeg har sett for meg hvis jeg skulle vært brud, men den så fantastisk fin, absolutt. Altså, man vet aldri, kanskje når du får den på, så tenker du at det kjolen. Ja, ikke sant? Jeg bare prøver den, ja. Men det rare er at jeg har aldri tenkt at jeg en typisk brudekjoleperson, egentlig. Men det var jo der, til at med hele pakka og kanskje litt den følelsen. Underneath my skin I see a change. Just like I'm
Veldig spennende og veldig
veldig gøy å prøve så sykt mange flotte kjoler. Ja, vi endte opp med dette som våre favoritter, og så håper vi at du også finner din. Ja. Ha det! Ha det! Det er smart. Ja.